Kjære landsmøte. John Keynes har sagt «Det vanskelige er ikke å komme på nye ideer, men å unnslippe de gamle». Klimakrisa tvinger Norge inn i et grønt industriskifte. For få uker siden kom IEA, det internasjonale energibyrået, med en sjokkrapport som mente at etterspørselen etter olje vil falle dramatisk de neste 30 årene, og at vi ikke trenger nye felt etter 2021. Sjokket skyldes at dette er byrået som norske myndigheter har lent seg på for å forsvare nye letelisenser. Det er med andre ord ansvarlig økonomisk politikk å sørge for å dreie investeringer over i grønn industri så raskt som overhodet mulig. De store investeringene i næringslivet går fortsatt til olje og eiendom. Industri står for en tredjedel av vår eksport, men bare 5-6% av investeringene. Del av problemet er at oljeaktiviteten risikoprises lavere enn andre næringer, slik at kapitalen søker seg til olje. Det haster med et grønt industriskifte. For klima, men også for framtidig verdiskaping i Norge. Staten må være villig til å satse på noen sektorer framfor andre, særlig den biobaserte industrien. Rammebetingelsen må vris, slik at grønne næringer blir relativt sett mer konkurransedyktige. Da må vi prise utslipp gjennom ulik CO2-kvotepris i ulike sektorer. Vi må gjennomgå skatteregimet for petroleumsvirksomheten. Vi må få fokus på den finansielle risikoen som Norge tar ved investeringer i olje og gass i en tid der resten av verden er på full fart inn i et fornybart paradigme. Jeg ber dere om å være oppmerksom på linje 1615 til 1618 i programutkastet med endringsforslag 391. Grønn omstilling gir oss arbeidsplasser i hele Norge, og Senterpartiet må eie det grønne skiftet. Takk.